Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så er det typ motovlogg, typ commentary, typ... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det engang, altså. Men det her er noe jeg kom på da jeg var hos Flop Moto etter rideouten som han arrangerte, eller som vi arrangerte sammen på søndag 31. september, jeg husker det. Men det her er i hvert fall video fra det rideoutet som dere ser i bakgrunnen. Når jeg var hos Flop Moto etter rideouten, så drev vi og snakket litt om hva vi skal gjøre i vinter, og hvordan vi skal legge ut videoer litt sånn da. Og da snakket vi om det at jeg har ikke fått laget noen motovlogs i det hele tatt. Eller jeg har laget én motovlogg i hele... Ja, hva skal jeg si? Jeg har laget én motovlogg med Eriksen min, og det er alt. Og det er alt for dårlig. Men grunnen til at det har blitt sånn er fordi at jeg har ingen mikrofoner som funker. Jeg har kjøpt flere stykker. Jeg har 2-3 forskjellige sånne der små sånne der lav mics, som de heter da, sånne der mygger som du kan feste inn i hjelmen eller på klær eller hvor noe enn. Ingen av dem funker, og Så det jeg har brukt i motorvloggene som jeg har lagt ut, det er et Apple headset rett og slett, som jeg har koblet til en overgang og koblet til GoPro-kamera. Og det har vært teipet på utsiden av hjelmen min, så det har ikke sett ut i det hele tatt, og den... lille kontrollen du har på Apple headsetet, der du kan pause musikk og sånn, det er jo der mikrofonen er. Så den har jeg bare teipet fast foran munnen inn i hjelmen, og teipet noen bommel over for å prøve å dempe noen vindstøy, men det har ikke funket i det hele tatt. Så det er bare... Det har vært dårlig lyd da, og det er mange som har hatt lyst til å se mye motorvlogs. Jeg har hatt lyst til å lage mye motorvlogs. Det er dritgøy med motorvlogs, men jeg gidder ikke lage noe som er dårlig. Det er derfor det ikke er så mye videoer heller, fordi jeg vil heller lage... få videoer som er bra, enn å bare legge ut masse greier som er dårlig. Og det tror jeg dere også vil se, bra videoer og få videoer. Det er som, for å ta et eksempel av NTK og dem. NTK legger ut videoer veldig sjeldent. Og grunnen til det er at det er bra videoer han legger ut, ikke sant? Han legger mye tid i det og velger ut bra klipp og ja, gjør det bra da. Så det vi kom frem til da var at siden jeg ikke får laget motorvlog, så må jeg prøve noe annet. Og da... prøver jeg det her da, rett og slett, å legge til stemmen min etter at videoen er filmet. Jeg vet ikke hvordan det kommer til å funke i det hele tatt, men jeg tror det kan bli greit liksom, fordi jeg og Flop snakket om at det er ingen som har gjort det før, i hvert fall som vi vet om. Jeg har aldri sett noen gjøre det før i hvert fall. Og jeg tror det kan bli kult. Jeg vet ikke helt hvordan videoen blir i bakgrunnen, om det blir ren kjøring eller om det blir klipping. Jeg tror jeg kommer til å klippe ut litt forskjellige deler da, noen wheelies og noen... andre deler da, litt høydepunkter fra rideouten som jeg tror kan bli kult, i stedet for bare å lage en edit med musikk og sånt. Og dere må gjerne kommentere nedenfor om dere liker edits best, eller om dere liker å se sånn som nå, da hvor dere får klipp med voiceover og litt sånn, eller om dere vil jeg skal prøve på motorvlogs. Nå må jeg skuffe dere og si at jeg tror ikke det blir så mange flere motorvlogs hvis jeg får det til i år, fordi nå er det minusgrader om natta, og ja, det... det er ikke så mye mer motovlogging da som kommer til å skje, og hvis jeg bestiller meg en ny mikrofon nå, så kommer ikke den til å komme på månedstid hvis det er eBay da, ikke sant? Og da er det allerede... Da er det vinter, ikke sant? Så da må det bli sånne videoer som det her, for jeg har mye klipp på lager, jeg har masse klipp, så det er ikke noe problem i det hele tatt. Så jeg kan lage sånne videoer som det her gjennom vinteren, det tror jeg faktisk kommer til å funke ganske bra. Så ja, jeg vet ikke, jeg bare tenkte at det var greit å liksom fortelle dere om det da, at sånn kommer det til å bli, fordi ja, motorvlogs funker ikke, så da må jeg finne på noe annet, og da får jeg på en måte snakke med dere. Jeg får ikke de der live reaksjonene som man får på en motorvlog, for det ride-out der, det var så sykt ass, vi trodde det skulle komme sånn 50 stykker, i hvert fall jeg, men jeg tror det kom sånn 200 pluss, det var dritstort oppmøte, dere har sikkert sett det i videoen her allerede, introen eller etter og noe sånt. Og det var så gøy, fordi du får så mye adrenalin, og du bare... åh, det pumper, ass! Det er så sykt fett, og jeg synes det var gøy, for det er mange som kjente meg igjen, og synes sykeren min var fin, og nei, jeg digger det, ass. Så... det er dritmoro, nå som Flop Moto har fått seg EXE, og det er artig, ass, EXE-squad. Og nå er sykeren min såpass strøken, synes jeg selv, da, så nå blir det bare å få den ferdig og få den helt strøken, så er det... åh, det er deilig, ass, og det er faktisk nydelig, for nå jobber jeg jo det året her. Det er så deilig å kunne jobbe og tjene inn penger da, som man kan bruke til sykkelen og bil, for nå har jeg jo både varebil og sykkel, og det er jo egentlig drømmen, for da kan jeg ta med sykkelen hvor jeg vil, og
For nå skal vi på Elverum Meet nå denne fredagen. På fredag så skal vi til Elverum. Det heter Elverum MC Meet på Facebook, tror jeg. Og nå har vi fått en flystripe til å kjøre på. Det kommer til å bli så fett, ass. Ja, det er liksom sånn som de gjør i Stockholm, og jeg tror det kommer til å bli dritfett, ass. Så det er 3 timer kjøring hver vei, så det er ganske... Jeg har regnet ut at det kommer til å koste sånn 600 spenn i... Nei, mere. Det blir sånn 600 kroner i diesel, og så er det bompenger og masse sånt i tillegg. Så jeg vet ikke om jeg har flopp kjøre hver vår bil eller hva vi gjør, men jeg tror jeg skal lage en vlogg fra det, fordi vlogs slår også bra an. Så jeg tror det blir en vlogg og klipp med GoPro da. Det blir ikke noen motorvlogg fra det heller, jeg kan jo prøve. Men her har vi det igjen da, jeg filmer jo med GoPro Hero 6, og der må du ha en sånn overgang for å få brukt en mikrofon når du skal filme. Og den overgangen koster 1000 spenn, og den har jeg. Så når jeg filmer motorvlog, så bruker jeg GoPro Hero 4. Og da, det bruker jeg liksom ikke så mye da, for det er dårligere kvalitet og sånn. Og det låner jeg også bare, det er ikke mitt engang. Så det er Hero 6 jeg bruker mest da. Det er ikke så stor forskjell på videokvaliteten egentlig, men... Dere ser også kanskje at det er nytt utsnitt på videoen. Nå er det filmet på haka mi, i stedet for på siden av huet. Jeg synes det blir mye bedre, for da ser du... Du har hele kameraet er liksom... Hele skjermen da er full video, ikke halvparten av hjelm. Det synes jeg er nydelig, så jeg tror det kommer til å bli bra. Jeg kan sikkert lage en video på hvordan jeg har rigget til kamera og sånn. Men i denne videoen her så filmer jeg bare med wide. Neste video kommer til å være superview, tror jeg, for da får du enda mer vidvinkel. Som gjør at du kan se sykkelen litt bedre og sånn. For jeg synes det er fett hvertfall når jeg ser på videoer, så vil jeg se både sykkelen og det som skjer foran. Og det ser du jo nå, men jeg vil gjerne ha enda mer field of view da. Så jeg tror egentlig det er det. Jeg lar det ligge der, og så må dere kommentere hva dere synes om sånne videoer som det her. Og stor shoutout til Flopp Moto igjen. Jeg og Flopp, vi kommer nok til å samarbeide litt fremover og lage litt videoer sammen. Det er litt gøy, for det er han som er liksom youtuberen i nærmiljøet, og vi har samme interesser. Og han er lettest fyr liksom, så ja, han nådde akkurat 2K også. Stor shoutout til Flopp, gå og subscribe til han, og sjekk ut Q&A-en med han hvis du ikke allerede har gjort det. Bare gå inn på kanalen min og se på videoene der. Så er det ganske mye bra edits og sånn fra i sommer. Jeg var på noen sånn Sverige-treff, og det var helt sykehus, ass. Hvis du ikke har sett dem, så må du gå og titte på dem, for de har faktisk vært å få med seg. Det er jo edits igjen, da. Med NTK og Backpack Wheelie Boys og hele pakka. Så jeg har floppet store planer for hva skal jeg si, for vinteren og våren. Vi planlegger mye fett, bare det å få det til. Og hvis vi skal få det til, så må dere fortsette å støtte kanalen og se på og gjøre så vi... Jeg er motiverte da, og har lyst til å drive med det her, og det tror jeg dere kommer til å gjøre, fordi jeg digger støtta jeg får nå, og jeg synes det er fett, ass. Så må dere huske å følge meg på Instagram også, for der legger jeg ut masse mer enn på YouTube. Det heter jeg Stenbraten, link og sånn er i beskrivelsen, så add meg på Snap og alt sammen der også. Så la det være for denne videoen. Husk å like, det setter jeg veldig stor pris på. Likes er verdt mye, ass. Det er bare å like. Abonner om du ikke har gjort det. Kommenter hva du synes om denne type videoer, og del videoen med vennene deres, det setter jeg også stor pris på. Så bare dele, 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 og så snakkes vi igjen i en annen video. Takk for at dere så på. Ha det bra.